Programmet presenteres av Fitjar Kraftlag. I dag skal vi ta med Kristian på tur. Han lokalpolitiker, revystjerne med egen snekra scene og søabonde. Når han ikke på jobb som kjerkegårdsarbeider. Hos ditt forhold til sjø og sjøliv, jeg vet jo du har båt. Har båt, men det var mer på sjøen i min ungdom, sånn sett jeg også. Der var da. Vi valgte jo en del med krabbefiske her, med teinefiske da, når vi var små uskyldige. Vi hadde bare robåt. Og da fikk vi lov til å holde oss inn forbi her, og så ut til Vartonjen som kommer ytterst her. Og da er jo, hadde vi da begynt å rekke utover, så er det jo England som neste. Men det var lov da, i før i tid, når du var 6-7 år gammel, så var det var jo da en. Det gikk da bra, ja. Selv før mobiltelefonen sitt i, så. Ja da, de så oss. De. Ja. Så mødrene var hjemme og passte på oss, trodde de. Ja, ikke sant? Neida, men det gikk bra da også. Ja da, de stod der over, de fleste av så oss. Da, ja. Da er det altså julekrubbetid. Dette har jeg for glett meg til. Og jeg kvidd meg til. Ja. Nei. Vet du hva? Påstår jeg at jeg har vokst ut av rollo. Jeg tror du har vokst helt ut av rollo. Tror... Ja, du har jo vært engasjert i Nes-revyen. Som du var med som lag den. Pådriveren der, ja. En av to. En av to. Og det var jo et fantastisk prosjekt. Jeg var jo der selv og såg han. Og... Ja, den ble mer vellykket enn vi hadde trodd egentlig da. Det var imponerende. Er det planer om nysatsing? Vi har egentlig da som en plan, ja, til neste år er jo planen. Ja, så vi liker ikke å planlegge så langt frem i tid. Vi prøver å bare gå i gang. Det viser seg da du øver og trener på, da går alt det bra. Så det er like godt å bare og rett og slett hoppe i det. Drite i det og ja. Variere. Ja, for vi skimter vel scenen og arrangementet oppi ja, inn i skogen der. Ja. Så da det står fortsatt klart. Det er klart, så vi må snart gjøre noe skal vi ha det. Før det går ned. Når vi kjørte opp skjermen til han Asle Dahl oppe ved Brekko her, så var jeg oppe og så hei med den av. Og den kostet bare 1 000 000, sa han. Når vi kjørte ned igjen, så hoppte kjerro av og fort ned. Så det var nærme på at det hadde gått dårlig. Jeg har kanskje ikke sagt det til han forresten, men... Nei, det er bare spørsmålet om han får veta det nå, da. Jeg er ikke sikkert han blir med på det. Så, da var det nettopp. Hvorfor politikk, Kristian? Er det seriøst noe du brenner for? Politikk har jo alltid vært gøy, synes jeg, sånn sett. Jeg har vært useriøs. Folk tar av meg veldig useriøst, av en eller annen grunn. Da begynte jeg allerede på skolen, da viste jeg karakterer mot så mye. Egentlig også. Og så har vi jo, vi hadde jo våre seierpartier i stund. Og da var mer gøy, for da kunne vi være helt useriøse og ikke noe. Men vi hadde på det jævne 38 som stemte på oss. Og da varmte jo litt. Vi må få mer liv og røre i hele bygden, og jeg tror jeg skal vi klare å holde oss som en egen kommune. Vi har jo hatt en god utvikling i mange år, men det må fortsette i den veien, skal vi få noe til. Jeg fikk ikke med, jeg hadde jo grådig lyst til å ha med da, i partiprogrammet at vi skulle ha restaurant i fjernsynstårnet og kabelferie til Smedholm, men den brenner jeg nå enda litt for at det er en god idé. Så da må vi nå vel få til. Nå skal vi ta oss en tur ut til Kråko på PS Bryggecafé. Kråko er et kjempe eksempel på hva man kan få til i bygdo der det er særlig med. Og dette er bare så fort.
Ja, så her folk fra Haugesund, Stavanger, Bergen og ja, det Ja, det ligger jo midt i. Men nå er vi for Hord fast, så jeg veldig imot da, men greit nok. Da må de huske å svinge av når de kommer i 110 km i timen fykene, for vi må huske å sakke litt av når vi skal svinge av. Ja, jeg må ikke. Det blir jo en liten utfordring å få at vi får bremst deg ned med 50 zoner. 50 soler av. Nå kommer av bro. Det er mye jeg har fått veldig. Det er ikke sånn surmulesnakk vindmøllene. Det er jo greit nok. Jeg var nøytral når vi skulle... Hvis jeg kunne leve godt med vindmøller, kunne klare meg uten, tror jeg. Og da tror jeg skal stå med enda. Men de snakker veldig stygt om de nå. Og det er jo ikke vindmøllene sitt problem, stakkere. Det er jo at vi må ha mer energi overalt. Og alle skal ha mer energi. En har fått nytte av Fitjarfjellet på en helt annen måte etter de kom på plass. Da. Så det er jo det positive med det. Ja, jeg har jo Saugefjellet og hatt det i alle år. Og jeg sendte inn sånn at jeg var skeptisk til det, for det ville bli mer folk og vidlere dyr og sånne ting. Og da kan jeg innrømme at jeg tok helt feil. Jeg satt og så på det en gang, da kom de damer med rosa tights joggene midt under saugaflokken min med hund i band. Og saugene gadde ikke reise seg en gang, og da er litt sånn... Jeg sender kanskje et blikk med det for å stå på min rekning, men... På hun i tights da? Nei, det var fine hund. Flott. I guess you think it's a silly thought. I'm just waiting. Jeg kan ikke bare se positivt, men dette her synes jeg ser teit ut. Det teiteste bygselvis. Jo, faktisk er. Ja, det er jo inne og sitte. Her har de en ståbe her og plass å være på finværstager. Her ja. Er jo idyll med naust. Og... Ja, jeg liker bedre sånne naust. Nei, jeg er jo en ølbryggeri på Fitjar. Da var vel det heller ingen som så for seg at det skulle dukke opp. Nei, det er ikke sant. Ja, det er god. Tusen takk. Bolle liker meg. Bolle liker meg, men det blir et helt annet. Da er kråkebolle fra kråker. Vi må ta en smak. Det blir liksom aldri feil. Da. Bolle. Varme bolle. Da er... Jeg tror det er synd det er sunt. Da. Det tror jeg også. Jeg har gitt en del sånne, og jeg føler meg jo ganske sunn. Før var jo dette bare egentlig en stor holme med mygg og elendighet. Nå vet jeg at det kommer mye bergenser og stavanger, så myggen har fått nytt blod. Så den har blitt mye piggere og finere. Så han er ikke så aggressiv heller som var. Det er jo også viktig å ta med. Ja, det er basert på forskning da, rekner jeg med. Ja. Presenteres av Fitjar Kraftlag.